Men så skal vi ta den globale innfallsvinkelen, og den skal du komme med, Ane Hagen Kjørholt. For temaet er nemlig klimaendringer i andre land. Hvordan vil Norge bli påvirket? Du er seniorrådgiver i seksjon for klimatilpasning og lokale klimatiltak i Miljødirektoratet. Og da sier jeg bare til deg, vær så god, dette har gledet meg til. Tusen takk for det. Tusen takk for invitasjonen. Lars Henrik var inne på det her temaet så vidt i innledningen om ulike klimarisikoformer. Jeg skal snakke om et aspekt ved det her som kanskje ikke helt får den oppmerksomheten som det fortjener når vi snakker om klimarisiko og klimatilpasning, nemlig grenseoverskridende klimarisiko, eller det som går på konsekvenser, mulige konsekvenser for Norge av klimaendringer i andre land. Først bare litt om bakgrunnen for at jeg skal snakke om det her. Miljødirektoratet, vi har ansvar for å koordinere det nasjonale arbeidet med klimatilpasning. Det er en rolle som vi forvalter på vegne av Klima- og Miljødepartementet. Og vi jobber med utgangspunkt i det nasjonale målet om at Norge skal tilpasses til og forberedes på klimaendringene. I det så er kunnskapsgrunnlaget veldig sentralt. Hvordan blir klimaendringene framover? Hva slags konsekvenser vil det få for norsk natur og samfunn? Vi har jo fått, som det er også, som vi har fått demonstrert allerede i dag, så er det veldig mye kunnskap her. Vi har ikke minst fått et forbedret kunnskapsgrunnlag om klimaendringens effekter i Norge gjennom opprettelsen av Norsk Klimaservicesenter for noen år tilbake. Og vi har også stadig mer kunnskap om konsekvensene for samfunnet som helhet, og i ulike sektorer og for forskjellige aktører. Og hva skal jeg si, tradisjonelt eller tidligere så har det gjerne vært mest fokus på det som går på konsekvenser av direkte konsekvenser som treffer i Norge, og gjerne relatert til naturhendelser, naturendringer. Men man ser etter hvert, både globalt og her i Norge, at det blir mer fokus også på, mer oppmerksomhet på helhetsperspektivet, på mer indirekte aspekter og de komplekse sammenhengene som er mellom ulike påvirkningsfaktorer og risikoaspekter når vi snakker om klimaendringer. Og i det bildet her så kommer da verden utenfor oss inn. Det er et område som jeg sa, får kanskje litt for liten oppmerksomhet i forhold til den betydningen det har og kan få. Og vi trenger mer kunnskap på feltet. Og vi i Miljødirektoratet for nesten tre år siden tok et steg i retning av mer kunnskap på det her ved at vi bestilte en utredning på området. Det var EY, konsulentselskapet EY, som gjorde arbeidet, og vi ga rapporten tittelen utredning om konsekvenser for Norge av klimaendringer i andre land. Så det utgir seg ikke for å være noe mer enn det det er. Denne utredningen kom i 2018, og den er en bredt anlagt analyse som tar for seg mulige konsekvenser gjennom Norges tilkoblinger til andre land, fordelt på seks definerte påvirkningskanaler. Vi så på handel, finans, land og havbruk, infrastruktur, geopolitikk og mennesker, som her refererer til en samlekategori for turisme, helse og migrasjon. Og så har man da innenfor hvert av de her områdene sett på hvilke land Norge er koblet til, hvordan de landene igjen påvirkes og er sårbare for klimaendringer, og hvordan det igjen berører ulike samfunnsområder, sektorer og aktører i Norge. Og i det bildet her så var det både risiko forstått som negative eller nedside, men også positive muligheter som ble vurdert. Denne rapporten er laget på nasjonalt nivå, så vi har ikke sett på spesifikt hvordan det rammer lokalt, men det er jo det her vil jo også være mye gjeldende lokalt. I analysene så gjorde man en avgrensning til fysiske klimaendringer, sånn at det her med overgangsrisiko har ikke vært en del
av analysen. Det ble brukt det middels scenario fra klimapanelet RCP 6,0, hvor man forventer en temperaturøkning mellom 2 og 3,5 grad fram mot slutten av det her århundret. Og det her var bare sånn at det sagt, det var ikke en ny forskning. Det ble brukt eksisterende kilder både fra både akademisk litteratur og grå litteratur. Her er noen bilder som forsøksvis illustrerer noe av bredden i påvirkninger som kommer for Norge som følge av klimaendringer i andre land. Noen av de her konsekvensene vil slå ut akutt, mens andre er mer et resultat av langsiktige endringer over tid. Så noe av det som rapporten peker på er det her med verdens samlet produktivitet som klimaendringene vil bidra til å svekke. Og her er Norge sårbar. Vi er en liten økonomi, en liten åpen økonomi som er i stor grad avhengig av handel inn og ut, og vi er dermed utsatt for risiko gjennom denne handelskanalen. Blant annet klær og tekstiler, varer som produseres i sårbare land. Her kan det bli dyrere import, og man har også pekt på risikoen for dyrere import og svekket tilgang til matvarer på grunn av svekket eller endret jordbruksproduktivitet globalt. Kaffe, kakao kan bli vanskeligere tilgjengelig dyrere. Frukt og grønt som er importert kan bli dyrere. Og det igjen kan man tenke seg at kan ha betydning for eller negativ betydning for folkehelsa i Norge. Import av soja er noe som ofte trekkes fram, hvor både husdyrnæringen og oppdrettsnæringen i Norge vil kunne rammes. Innenfor finans så er norske investeringer i utlandet, både i direkte eiendom og i aksjer, utsatt for grenseoverskridende klimarisiko. Vi så på Arktis, hvordan ismeltinga kan åpne nye handelsveier og dermed gi nye handelsmuligheter for Norge i asiatiske land. Samtidig så er det jo en risiko her for at skipstrafikken kan gå ut over sårbar natur, og det kan også representere et økt behov for beredskap i de her områdene. Tørke og flom og ekstremvær i sårbare land. Det kan gi økt behov for nødhjelp og kriserespons i Norge, og klimaendringene kan også bidra til å forsterke konflikter flere steder, som igjen kan få betydning for migrasjonsbildet globalt, og således også påvirke oss i Norge. Og på helsesiden så har man sett på at klimaendringene kan bidra til økt utbredelse av smittsomme sykdommer flere steder. Og hvis man ser på Norge, så er det kanskje primært nordmenn på reise som da kan være utsatt for økt smitterisiko. Men det er også pekt på at import av matvarer kan bringe med seg smitte. Jeg har tatt med et bilde av et turistmål fra hjembyen min også. Det er pekt på i denne rapporten at Norge kan bli et mer attraktivt reisemål, både for nordmenn og utlendinger som følger av varmere temperaturer på sørligere breddegrader. Så man ser at dette er det ulike konsekvenser som er pekt på i denne rapporten. Og så er det viktig å si at både de eksemplene jeg har nevnt her er ikke uttømmende for det som vi så på i utredninga, men så er utredninga i seg selv heller ikke hverken uttømmende eller presis på noen måte når vi snakker om de tingene her. Det ligger i sakens natur at her er det mye usikkerhet i mange ledd. Men, og vi kan ikke nødvendigvis si helt nøyaktig hvordan, når, hvem som blir rammet av klimaendringer i andre land, grenseoverskridende klimarisiko. Men det overordnede bildet er likevel veldig klart. Dette er noe som rammer oss, og som kommer til å ramme oss enda tydeligere fremover. Vi har jo også sett litt av det her med hvor sårbar vi er i den globale verden nå helt nylig.
konsekvenserna som är sett på I den här utredningen är uppsummert I tre UA. Man ser att det blir mer osäkerhet I handel och matförsörjning. Det blir mer oförutsägbarhet I finansmarknader och infrastrukturnätverk. Och det blir mer ustabilitet I global säkerhetspolitik och migrationsströmmar. Och som det har varit sagt här flera gånger så sker det mycket på det här området. Skulle jag gärna haft lite mer uppdaterade lysark själv. För det om mycket sker så ser vi att det fortsatt är ett behov för mer kunskap på det här fältet och inte minst när det gäller det med hur klimatförändringar I andra land vill arta sig lokalt. Och jag snackade om det också sist jag var inviterad att snacka om det här med gränsöverskridande klimatrisiko så snackade jag lite om att vi I miljödirektoratet jobbar I uppföljningen av NOU:en om klimatrisiko som också har varit nämnt här. I uppföljningen av den här NOU:en så jobbar vi nu på uppdrag från Klima- och miljödepartementet med att se närmare på hur klimatrisiko artar sig för kommunerna. Och då är det både fysisk risiko, övergångsrisiko och det här med gränsöverskridande risiko. Vi ser på det här ett arbete som är pågående, men jag tror inte att det är att röpa statshemligheter hvis jag säger så mycket som att det är fortsatt ett stort behov för kunskap, insikt och bevissthet om det som går på gränsöverskridande klimatrisiko både I kommunerna och ellers. Och det är heller inte många kommuner som jobbar systematiskt med övergångsrisiko. Vi har hjälp från externt håll och vi har en brett sammansatt referensgrupp också I det här arbetet. Så vi ser ju att det är många aktörer som har mycket kunskap och som är engagerat. Så här är nog ett fält som vill fortsätta att utveckla sig raskt. Och jag hoppas att jag också vill kunna säga si mer än bara någon få stickor om det arbetet också efterhvert. Jag ser att tiden går här, Anne. Jag har bara helt till slut länkat till den här rapporten vår för de som vill se närmare på den. Och så fick vi också en uppföljning där vi så på hur det här hanteras I ett utvalg av andra land. Så hvis någon är intresserad att se närmare så är dere hjärtligt välkommen till det. Tack! Ja, tusen tack ska du ha, Anne. Du är också hjärtligt välkommen tillbaka när du är färdig med detta arbete. För det må vi också få mer insikt I. Här kommer det ju nytt stadig väck som vi kommer ha samlingar som detta stadig oftare I Norge som jag uppfattar det för att man ska kunna hänga med I svingarna både på det du snackar om och också det som Junker snackar om då med ansvar och så vidare. Så låt oss se på detta seminariet här idag som smakebiter på väldigt viktiga teman som kommer till att bli viktigare för varje dag som går. Tusen tack ska du ha. Då lägger vi ved presentationen din och vi sender ut videolänken från detta möte så att de som vill kan gå in och se närmare också på de rapporten som du snackade om nu.